Å ja, så du ser faktisk på videoene mine. Da er jo dette egentlig en perfekt video å sjekke ut, fordi da kan vi bli litt liksom bedre kjent. Vanligvis driver jeg bare tull og tøyse, men nå skal vi ha en Q&A som gjør at vi kan bli bedre kjent. Er ikke det bra? Hurra. Nå håper jeg i hvert fall at hvis det har kommet noen spørsmål, at de spørsmålene er sånn halvveis spørsmål som er interessant. Har du stor tiss? Jep. Dette blir en bra video, folkens. Abonner. Ok, det var helst ikke det eneste spørsmålet som har kommet inn. Vi har flere spørsmål, don't worry. Hva er favorittgodteriet ditt? Ok, så mitt favorittgodteri er egentlig sjokoladekjeks, eller kjekssjokolade. Jeg spiser liksom ikke så masse forskjellig godteri, men det godteri jeg spiser, kan jeg spise en del av. Min absolutte favoritt, og som jeg anbefaler alle å spise, eller kanskje ikke fordi at jeg blir en tom i butikken. Disse her er fantastisk. Det koster sånn 15 kroner for to pakker. Det er 300 gram med sjokoladekjeks, og det er ganske digg. Så ja, sjokoladekjeks, eller kjekssjokolade, det er mitt favorittgodteri. Favorittfilm? Flåklypa. Flåklypa, Grand Prix. Jeg skjønner helt ærlig ikke hvorfor folk har giddet å lage film i så mange år etter Flåklypa. Altså, med en gang Flåklypa Grand Prix kom ut, så burde folk sagt sånn, ok, skjønner, da har vi, vi har fullført film. Men folk holder på, det skal de få lov til å gjøre, de tjener sikkert penger på det og har det gøy og sånt, men jeg har til og med laget min egen versjon av filmen, på lavt budsjett, som anbefaler å sjekke ut. Kanskje ikke like bra som original, men tja, den kapre essensen, kan du si. Hva synes du om det norske YouTube-samfunnet? Både og, kan man si. Altså, det er veldig mange som sier sånn her, åh, det norske YouTube-samfunnet er trash, og det er bare... Og selv om jeg kan være enig i det på noen punkter, så er jeg også litt sånn, vi kan ikke sette standarden for høyt. Vi skal ikke forvente at vi skal være verdens rikeste land, så... Kanskje det jeg sier nå er helt feil, jeg har ikke tenkt over det så mye egentlig. Det er mye bra innhold også, og det er sikkert masse bra som jeg enda ikke har sett. Og det er jo litt synd, for det er jo som regel sånn det funker. At de som bare lager bra innhold fordi at de vil lage bra innhold, det er det mye vanskeligere å oppdage. Fordi at det er så masse mas fra disse folkene som liksom bare sånn, hei, folkens, har du sett den nye videoen min? Jeg lastet opp både i går og i dag, og vi gjør skikkelig kule ting som jeg egentlig ikke legger så mye innsats i, men husk å abonner, og like, og smash subscribe, og gjør den greia sånn at vi kan vokse og bli favoritt-youtuber. Altså, youtuberer som jeg ser på er blant annet, og som jeg kan anbefale da, Gus Johnson, i hvert fall, iDubbbz, GeoWizard, Max Mofo, kanskje. Jeg liker å si han åpner Pokémon-kort og sånn. Wilbur Suit liker jeg også. Så ja, jeg tenker det var fem tips som dere kan sjekke ut. Sjekk ut de YouTuberne, folkens. Favoritt-YouTuber i Norge. Der er det også et par folk som jeg liksom følger med på. Annika Momrak. Nå har jo hun begynt i 4. etasje. Så nå ser jeg mye mer på 4. etasje enn det jeg gjorde før. Ser også på Ole Vold, Kattekryp, Kong Halvor. Kong Halvor er dritflink. Og så har jeg jo selvsagt venner som jeg også ser masse på, og som jeg ofte gjør i Norge. Som for eksempel Amalie Vik, Multiguru, Tony Gilje, Silje Jaren. Masse folk, egentlig. Hvilket dyr er du? Nebbdyr? Det er bare et spørsmål jeg egentlig ikke har tenkt noe særlig over, så... Men jeg hadde en ekstrem fascinasjon av nebbdyr etter å ha sett Phineas og Ferb når jeg var yngre. Og jeg tror de første sånn brukernavnene mine på internett var sånn Platypus, et eller annet. Så vi går for nebbdyr. Topp 3 favorittspill. Ok, så denne er interessant. Ok, så dette er ikke i rekkefølge eller noen ting, men mine topp 3 spill er Sly 3, Ape Escape, det første, og Minecraft. Er Tonje Gilje og Andreas Nordbø sammen? Ja. Ja. Enten tisse på deg hver gang du smiler, eller bæsje på deg hver gang du ser noen i øynene. Ok. Vet du hva? Jeg tror faktisk jeg må gå for tissing. Altså, å helst tisse når jeg smiler. Fordi ok, det høres jo depressivt ut, men jeg tror ikke jeg smiler så mye. Jeg smiler jo en del, men jeg tror jeg kunne ha klart bedre å la det være enn og ikke se folk i øynene, og bare se ned. Det hadde jeg ikke klart. Så jeg går for å pisse på meg, faktisk. Ja, uten at det er noe bra svar der. Hva er fordeler og ulemper ved kommunistisk styre?
Ja, si det. Si det. Det er jo klart, det er jo ekstremt, ekstremt mange fordeler. Altså, alle er fornøyd, alle bidrar, alle får like mye, alle har det fint, alle har jobb, alle tjener penger, alle kan gå på skole, alle får mat. Det er egentlig bare én ulempe ved kommunisme. Og det er at det ikke funker i praksis. Det funker ikke. Det går ikke. Hva gjør man hvis man er 23 og ikke har sett Løvenes konge? Vel, da gjør du akkurat det du vil. Enten det er å se Løvenes konge, eller om det ikke er å se Løvenes konge. Du vet hva, gjør hva du vil, og ikke tenk på hva folk mener at du burde gjøre og ikke burde gjøre. Jeg hadde heller ikke sett Løvenes konge før jeg gikk på videregående en gang. Jeg startet på filmlinja på folkehøyskole, og hadde jo basically bare sett to filmer. Det var Flåklypa og Shrek. Så her dømmer vi ingen. Kan du lipsynke til en Dolly Parton-låt? Jeg skulle jo gjerne gjort det, men dessverre, på grunn av copyright, så kan jeg dessverre ikke gjøre det akkurat nå. Tror du på teorien om at vi er i en simulasjon? Det er et interessant spørsmål, og dette er jo et spørsmål som er ganske opp min gate, for jeg bruker alt mye tid på å tenke på sånne dumme spørsmål sånn som det er. Men om vi lever i en simulasjon, når man tror på Gud, liksom, så tror man jo på et vis at det er noen som sitter med en kontroller og på en måte styrer livet ditt og har en viss kontroll. Men samtidig så, jeg vet ikke, mennesker har jo fri vilje, som er liksom både vår største gave og også vårt downfall, så jeg vet ikke. Og det er jo egentlig det eneste vi alle vet, er at vi ikke vet. Så la oss bare bekymre oss om det, og at liksom vi har det greit her og nå, at vi behandler hverandre med respekt, og ikke minst at vi liker og subscriber på min kanal. Det er det viktigste. Hva synes du om at vi byttet 200-kroningene og sånt for noen år siden? Var det unødvendig? Ja. Jeg vet ikke helt. Nå har vi jo byttet typ alle sedlene, tror jeg. Og ja, det var ekstremt unødvendig, fordi du må jo ha skjønt at liksom kontanter og sedler og sånn er på vei ut. Ingen har det lenger. Jeg vet helt ærlig ikke hvem sin idé det var å liksom bytte ut lapper og si at nå gjelder den, men så gjelder ikke de. Jeg vet ikke. Skal du lage mer musikk og publisere det? Jeg kommer sikkert til å lage mer musikk. Når det er sagt, så er jo mesteparten av musikken jeg lager sånne her cheesy sanger om at jeg er håpløst forelsket i jenter og sånne ting. Når det er sagt, så lager jeg ikke bare sippesanger om at jeg er en håpløst romantiker. Jeg har også en del sånne tracks. Jeg har en track faktisk, som jeg ikke vet helt hvorfor jeg ikke har publisert den. Jeg skulle ha publisert den. Det er en slags diss track. Jeg skal ikke røpe for mye, men den er ganske bra. Så, jeg vet ikke, 30 likes? 30 likes er mye å be om, men 30 likes, så publiserer jeg den. Fuck deg, jeg er til en for alle. Forbilde for unge og gamle. Dignitet, det kan være det samme. Vi domine er til en for alle. Collab. Ja. Folkens, hvem vil dere at jeg skal collabe med? Hvem vil dere se meg lage video med? Kanskje folk som jeg ikke har laget video med før, eller kanskje folk som jeg har laget video med før. Skriv i kommentarfeltet. Hurra! Steder du vil reise. Jeg som alle andre har jo lyst til å reise over hele verden og se alt, men det kan jeg jo ikke. Men jeg har lyst til å reise til Machu Picchu. Jeg har lyst til å dra til sørlige Argentina / Chile, altså Patagonia-området. Og jeg har lyst til å dra til Japan. Og Uggdal. Har du kjæreste? Overraskende nok, nei. Så hvis du kjenner noen, eller er noen, som er over 18 år, kvinne, og hva slags musikk liker du? Takk. Det var bra at jeg fikk dette spørsmålet. Og det enkle svaret er egentlig bare at jeg liker all musikk, så lenge det ikke er listepop. Ja. Men ja, sånn sett kan du kalle meg litt hipster, fordi musikksmaken min er litt hipsterete. Og hvis du er hipster, så liker jeg antageligvis mye av musikken du har i spillelistene dine. Men jeg kan komme med et par tips til musikkartister som du burde sjekke ut. MGMT, Metronomy, Gus Dapperton, Cavetown, Future Islands og Glass Animals. Ikke glem Glass Animals, de er dødsbra. Så ja, sjekk ut alle dem hvis du vil ha bra musikk. Og da har vi rett og slett svart på alle spørsmålene. Nå er jeg sikker på om jeg får med alle, fordi jeg ble faktisk ganske overrasket over hvor mange spørsmål som faktisk kom inn. Men uansett, tusen takk til deg hvis du stilte noen spørsmål, og hvis du har lyst til å stille spørsmål neste gang jeg lager en sånn video, så ikke glem å følge meg på Instagram. Ikke glem å abonner, ikke glem å
jeg vet ikke, ha det gøy og gjør hva du vil i livet. En av de tingene burde være å sjekke innom når jeg streamer mandag og torsdag klokka 8, pleier å streame. Så ja, stikk innom. Uansett, takk for at du så på. Vi ses en annen gang. Takk for maten.